Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept, og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva dette anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du?
forut. Ja, der ist immer mies gelaunt. Thank you.
Komm schon. Da ist doch jemand. Ja. Thank you.
soll morgen eine größere Nachschublieferung einsetzen. Wie richtig. Es ist höchste Zeit für Nachschub. Es kommt dringend neue Strümpfe. Geh doch kaputt, ey. Mein sechsjähriger Neffe Wilhelm liegt zu. Eines Tages habe ich ihn nach dem verschiedenen Teil meiner Dampflok gefragt. Er sagt, hä? Thank you.
damals sinnvoll nie die Brust gegeben. Er ist ein ständiger Brief, der Essen braucht. Wenn du mich fragst, was er da abmacht mit dem Papiermeister, dann bleibt er ein Fettsack. Wir hungern und der Kerl ist fett. Er isst, als gäbe es keinen Morgen. Ist das wahrscheinlich sogar. Kein Mit der Beförderung kommt die Gleichgültigkeit. Wann kommt eigentlich die Post aus? Der ist, als gäbe es kein Morgen. Ich bin das noch mal.
wage es einfach nicht, auch nur einen einzigen Mann zu verlieren. Come on.
Ade. Mamma, vad gör du här? Följ efter dig. Prövar du rädda livet ditt? Ja, det finns viktigare ting. Det syns inte jag. Bli med hem. Solveig! Vi kan inte dra hem. Tyskarna bygger något förfärligt, men vi finner ut vad det är. Jag och du med nöt och stopparna. Hva har skjedd? Skal til deg? Nei, Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Finner noe viktig. Følg meg. Vi kommer snart. Pass døra. Skynd deg! Tyskerne, de kommer! Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår. Søren, mamma! Vi må sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem for å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua.
Och kommandon! Solveig! Det är ingen kommando. Det är dotter mig. Meine Tochter! Lastebilarna. Inte en droppe. Förstår du?